Ja, vi må presentere deg. Skal jeg ikke få den? Hva heter du? Erik Bergesen. Såpass. Og Reko sitter fortsatt i bakgrunnen. Ok, men du har jo kallenavn forresten. Hva da? Snapp. Og, nei, men da skal vi slå foran, sant? Mm-hmm. Nei, skal vi slå. Nå blir det beina og balla. Conan. Oh.
Kör på Mårten! Jo! En till nu, kom igen! Ja! Ja!